et rom for magen. Her har du medisinsk avfall. Og her har vi amputat og biologisk avfall. Her har vi giftig avfall. Veldig giftig avfall. Har vi assortert medisinsk avfall. Sistnevnte må til enhver tid stå tom. Det bare tre ting du aldri, og da mener jeg aldri, må glemme. Jeg kaller dem kildesorteringsbudene. Bud nummer én. Slurv aldri med kildesorteringen. Bud nummer to. Vær progressiv, vær effektiv. Bud nummer tre. Kildesorteringsslurv må aldri forekomme. Dette kommer til å gå bra, Rasmus. Da ses vi på mandag. Ja. Thank you.
Helfer. Det er jo en unge. Åh nej, herregud. Jeg må redde han. Hej. Du. Jeg er ikke for redd på at du bare kom. Du. Ja. Du. Det ska jag fixa sen. Ja, oh, ja okej. Okay. Ja.
annet som skjedde. Wow.
Fan her, det synes jeg.
Spydene! Spydene! Skylde! Sortering! Spydene! Skylde! Sortering! Spydene! Unnskyld! Rydd opp! Rydd opp! Nå! Nå! My enemies won't provide it. Dumpster diving, come alive. Gold saliva, y'all supplied it. And a little bit of bold reviving. Subtle repulsive trolls arriving. Frankenstein, I pacify.